Det er en glede å ønske dere velkommen til Ikkevoldsprisen 2021. Prisen har fått sitt navn etter baptistpastor og borgerrettighetsforkjemper Martin Luther King Jr., som jobbet for at fargede i USA skulle få like rettigheter som hvite. Gjennom denne sendingen skal vi få to musikknumre, bli kjent med årets prisvinner gjennom Taco Siangpom, og få en appell fra den generalsekretær i det norske baptistsamfunn, Bjørn Bjørne. Vi starter denne festsendingen med å høre en solosang fra elev på Oslofjord Folkehøgskole, Laila, synge Redemption Song. Ikkevoldsprisen blir gitt til mennesker nominert av nominasjonskomiteen. En komité bestående av en god gruppe mennesker som har god kunnskap innen fredsarbeid. Komiteen består av Norges Kristne Råd, Det Norske Baptistsamfunn og Oslofjord Folkehøgskole. I tillegg oppfordres Norges Fredsråd å nominere et medlem. I år ledes komiteen av pastor Billy Taranger. Prisen deles vanligvis ut tredje mandag i januar, som etter 6 måneder etter Martin Luther King Jr.s død ble erklært en offentlig høytidsdag i USA. Men på grunn av pandemien har vi utsatt dagen til i dag. Denne prisen løfter frem mennesker som bidrar til ikke-voldelig arbeid og forsoning.
Det er en ærverdig pris som gis til mennesker som tar et skritt frem for å motarbeide urettferdighet i verden i dag. Den som har fått prisen i år er Safiya Abdi Haase. Safiya er spesielt kjent for sitt arbeid mot kjønnslemlestelse, mot kvinner, arbeid mot rasisme og en rekke tiltak som bygger broer mellom ulike kulturer. Safiya Abdi Haase er den første kvinnelige prisvinneren for Ikkevoldsprisen. Og jeg er så heldig å ha fått æren av å overrekke prisen til Safiya. Jeg møtte Safiya for 10 år siden her i Halden. Da var jeg 16 år. Og du underviste på en Rotary ledertrening. Og der fortalte du oss om din reise fra Somalia, ditt liv i Somalia og reisen din til kalde Norge og mørke, men sjarmerende Harstad. Din utholdenhet, din styrke og kunnskap, det var til å ta og føle på. Du fortalte oss om dine hjertesaker. Du tromma og sang om ditt håp for unge kvinner, dine drømmer for unge kvinner som meg, men som må hver dag kjempe for å eie sin egen kropp, og må hver dag kjempe for å heve sin stemme. Som et innvandrerbarn så var det så viktig for meg å møte deg, og se og forstå at jeg kan bety en forskjell, og at etnisitet og annerledeshet ikke er en begrensning, men tvert imot empowering, forstyrkende. Safiya, du er et godt eksempel på en medvandrer, en brobygger, en fredsskaper og ikke minst inspirerende. Du er et forbilde for mange jenter, like mye som gutter, og etniske nordmenn, og ikke etniske nordmenn. Og jeg har lyst til å overrekke denne prisen til deg. Safiya, når du ser på dette maleriet, så vil jeg at du skal huske på at du har inspirert mange med ditt arbeid, og kommer til å inspirere mange fremover. Gratulerer så mye. Ditt arbeid er så viktig, og vi skal fortsette å løfte frem det arbeidet du gjør og de metodene du bruker. Safiya, det er så viktig for oss kvinner, og spesielt vi med innvandrerbakgrunn, å ha gode forbilder som deg for det arbeidet du har gjort. Jeg vet at du har inspirert veldig mange, ikke bare her i Norge, men også i alle de andre landene som du har arbeidet i. Og jeg vet at du kommer til å inspirere mange, og mange kvinnelige ledere som jobber for menneskerettigheter, med de metodene du bruker, og med å bruke ditt liv og dine erfaringer og dine drømmer og håp for en bedre verden. Vi er stolte av deg. Kjære generalsekretær, kjære baptistmenigheter, kjære alle som er her, og deg, søster. Tusen hjertelig takk for den store prisen, som har en veldig stor betydning for meg. Ikke bare meg, men for alle kvinner sitt liv, de som har blitt utsatt for vold, og de som kan bli utsatt for vold. Jeg tar imot prisen med stor ydmykhet, og jeg takker styret for den store tilliten de har gitt meg, for at jeg fikk bli gitt denne prisen. Jobben mot vold mot kvinner er det som innebærer utrolig stort en oppmerksomhet. Og det å få Martin King Luther sin pris, som heter Ikkevoldprisen, det har en kjempestor betydning for hele jobben som vi jobber for. Vold mot kvinner kan også være en tema som man kan tenke, hvor kan man starte med det? Ja, hvis vi ser på Kina, som brakk beina på kvinner,
den startet fra kirke, og det ble jobbet mot i kirke. Og det samme, nå står jeg her i Baptistkirke, som setter pris på mitt jobb, og setter pris på det jeg har gjort, i, både her i Norge og i mitt land og andre land. Det er en stor glede for meg å ta imot prisen, men samtidig som det er bare å si at jobben er ikke ferdig. Det er enda mye som skal gjøres. Vold mot kvinner er et tema som går på fire områder. Den første er kvinner i krig og konflikt, og sånn som meg som blir kastet ut av mitt land og kom til flere andre land på grunn av krig, som vi kvinner har ingenting med det å gjøre. Men vi blir utsatt for den verste siden når det er hevn. Når folk kriger, så er det vi kvinner som blir utsatt for vold og blir gitt den smerte som ikke har med oss å gjøre. Og det er integrering når man forlater sitt land og kommer til et annet nytt land og tilpasser seg i dette landet. Det er en forferdelig situasjon. Det er bare vi som kan kjenne hvor det trykker i føttene når du kler på deg det nye sko. Vold mot kvinner i krig og konflikt er større enn bare det jeg har sagt, men la meg si de andre. Vold i nære relasjoner, hvor jentene får ikke lov å gå på skole, hvor jentene blir tvangsgifter, hvor jentene blir satt i en voldelig liv, fordi vi er en kvinner. Og det er jeg en av de som blir utsatt for det. Jeg fikk ikke lov å gå på skolen, jeg ble tvangsgiftet. Og livet mitt var jo bare voldelig fordi at jeg var en kvinne, så må jeg gå gjennom alt som har med æren for huset, eller en skam. For vi kvinner er bare en skam som går. Nummer tre er trafficking, hvor kvinner blir utsatt for å selge sitt egen kropp på grunn av å mangle det som hun har i sitt liv. Men samtidig som trafficking og blir voldtatt på grunn av du er en kvinne, så kan hvem som helst gjøre det de vil når du ikke har noe makt. Jeg er en av de, så det koster meg å komme til Norge og bli utsatt for det verste vold når jeg skulle få den passen for å komme hit. Og så den siste er kjønnslemlestelse, som da er det største og ikke minst det verste som går på å bli utsatt for at kroppen blir endret. Alt dette ligger ikke i hvilken som helst religion, ikke i islam, ikke i kristendom, ikke i buddhism, ikke i Israel. Det ligger ikke i noen som helst tro. Faktisk, islam og kristendom sier du skal ikke endre kroppen slik Gud har skapt. Jeg har vært så heldig med det samme jeg kom til Norge og fant ut at det manglet kunnskap om kjønnslemlestelse på et sykehus i Harstad, hvor en kvinne skulle få det barn, og så fikk hun problemer fordi jordmor trodde at vi var født slik. Det var da jeg åpnet mine øyne i 1993 i april og begynte å jobbe mot kjønnslemlestelse og fikk regjeringens handlingsplan. Jeg var med å lage den. Jeg var med å lage en informasjonsmateriale for alle helsepersonale. Jeg var med å lage den regjeringens handlingsplan videre og ba om at det skal være en prosess, fordi man kan aldri jobbe med et så voldelig en inngrep eller så vold mot kvinner uten en prosess. Det skal ikke bli på 1, 2, 3 og vi er ferdig, nei. Men jeg var med i å lage lov mot omskjæring i Norge. For da fant jeg ut det var det første som skal gjøres. Og det samme gjør jeg i Somalia. Jeg står veldig sterk med å få lov til å bli kommet mot kjønnslemlestelse i mitt eget land i Somalia. Og her i Norge har jeg vært den heldigste som jobbet først og fremst med OK-prosjektet, regjeringens handlingsplan, og så kom jeg til mangfold i arbeidslivet. Men så havnet jeg da i Amatea, Stiftelse Amatea, hvor jeg da fikk muligheter til å kunne jobbe i forskjellige kontorer i hele landsdekkene. Og den ga meg muligheter til å gjøre akkurat det jeg brenner for. Og da fordypning kom jo når Gjensidig Stiftelse også ga oss noen midler til å jobbe slik som jeg ville. Det å si nei til vold mot kvinner, det å si nei til kjønnslemlestelse, må du gi noe annet. Og da fant jeg ut multikulturer. Der er et arena hvor alle kan komme sammen og se hverandre og være stolt av seg selv blant de andre. Det også bekjemper jo fremmedfrykt, det bekjemper jo en diskriminering, det bekjemper jo rasisme.
Samtidig som den viser jo vakre kultur vi har. Vi bare sier nei til en utrolig dårlig en skikk og bruk som blir brukt mot oss, som ikke tilhører hjem noe sted, men vi er så stolt av å være det vi er, uansett hvem du er, og din bakgrunn er veldig viktig. Sånn at integrering betyr å ha din egen kultur, og ta imot den andre nye kultur og tilpasse deg den samfunn du lever i. Det betyr ikke at jeg jobber mot kjønnslemmelse, da har jeg integrert meg i Norge. Nei. Det betyr at jeg bare sier nei til noe som ikke hører hjem, ikke i vår tradisjon, fordi vi lever ikke i fara og sin tid, ikke i vår religion, for det er ingen kristen eller muslimer eller hvilken religion som sier vi skal omskjære jenter, og det tilhører ikke hjemme i anatomi og kunnskap. Så det som manglet var kunnskap i religion, kunnskap i tradisjon, kunnskap i anatomi og hvordan kroppen er bygget. Derfor kunnskap er veldig viktig å bekjempe vold mot kvinner, for den forteller jo sannheten, for den alle disse som vi blir utsatt for tilhører ikke hjemme noe sted. Men også makt. Det vil si, når jeg jobber da med fordypning her i Østfold, så fikk jeg muligheter å ha helgeseminarer, og den helgeseminarer med å bygge nettverk i hele Østfold, og bygge nettverk over hele landet, så er prosessen i gang. Og det er der man sier, jeg ser deg, jeg ser dine barn, og jeg ser din nettverk, og det er der mennene er involvert. Det er ingen mann som vil gjerne påføre kvinner den smerte, for han vil ha kjærlighet for henne. Men mangel for kunnskap, det er det som får det til dette her. Så jeg er veldig takknemlig, og jeg er ikke minst veldig glad for at jeg fikk da treffe en mann, min mann Mikael Abdihaze, som fikk meg til å komme til Halden. Og det å flytte til Halden ga meg utrolig gode begrunnelser for å bli enda mer sterkere mot vold mot kvinner, enda mer sterkere mot diskriminering, enda mer sterkere mot en forskjellbehandling og ikke minst rasisme. Så jeg takker igjen Baptistkirka i Halden for det de har satt pris på og det de gir meg tilliten med mitt jobb. Men da har vi en jobb å gjøre, Baptistkirka og Baptistsamfunn. Tusen takk fra meg. Kjære Safia Abdihaze, det er en stor ære for oss å kunne gi Ikkevoldsprisen til deg. Du er en stor inspirasjonskilde for veldig mange. Det er Baptistsamfunnet, det norske Baptistsamfunnet. Det er Norges kristne råd, som er alle de kristne kirkene i Norge. Og så er det Oslofjord Folkehøyskole som står sammen om denne prisen som du har blitt tildelt i dag. Det er fantastisk å møte deg. Jeg kjenner ikke deg personlig. Det er første gang jeg møter deg. Men det gir et veldig sterkt inntrykk. Jeg vet jo at du har hatt en lang reise i livet. Nå i samtalen vi har hatt før denne samlingen her, så forteller du litt om at det er ikke bare reisen fra Somalia og til Norge, men det er reiser i Norge, forskjellige ulike bosted. Du har hatt en lang reise. Men du har ikke bare hatt denne reisen fra Somalia til Norge eller til ulike deler av landet. Du har hatt en personlig reise som du har delt litt om her. Og den personlige reisen, det forteller meg at du har hatt en fantastisk utvikling som menneske. Jeg er så imponert over utdannelsen du har tatt deg, posisjonen du har fått i det norske samfunnet. Du refererer til myndigheter, du refererer til regjering. Du har vært inne i de nære sirklene som har utarbeidet nettopp dette med ikke-voldsprinsippene. Og det imponerer. Det som kanskje gjør sterk, mest inntrykk på meg er at du utstråler et eller annet som handler om at du, det er ikke nok for deg at du og dine døtre har et bra liv. Hjertet ditt er fremdeles hos det somaliske folket. Hjertet ditt er hos jentene og kvinnene som vokser opp der, med mye vold, med mye kontroll. Dette engasjementet for somalere, for andre etniske grupper som du har her i Norge, men også engasjementet for ditt eget hjemland, det kommer veldig tydelig fram. Hjertet for menneskene. Du har jo fått mange priser før. Viktige priser.
Sankt Olavs orden av første klasse. Vi greier ikke å matche det her. Men vi har lyst til å gi deg denne prisen, fordi at vi vil heie på arbeidet som du gjør. Du må ikke gi opp. Du må stå på videre. Du må inspirere sånn som du har gjort. Du har inspirert kvinner, menn, over mange, i mange land og i vårt eget land. Fortsett å gjøre den jobben som du gjør. Jeg har et personlig forhold til Somalia, til Somaliland. Jeg har vært i landet ditt flere ganger. Jeg har hatt gleden av å jobbe med bistandsprosjekter som har vært helt konkret knyttet opp mot jenter, mot kvinner, mot anti-FGM, eller for anti-FGM. Der vi har jobbet for at omskjæringskulturen skal bli borte, og at den skal se, som du sa, at dette har hverken med kultur eller religion å gjøre. Jeg tror at du bærer på en drøm om et forvandlet land. Somalia som et forvandlet land. Du har bodd i Mogadishu. Du har bodd sikkert andre steder, både i Afrika og her i Norge. Men fremdeles så bærer du denne drømmen. For meg så vil jeg si at jeg bærer en sånn drøm. I møte med mennesker, både i Kenya og i andre land i Somalia, så har jeg sett hvilken lidelse kjønnslemlestelsen påfører et menneske. Og både meg og kona mi, vi har et personlig engasjement nettopp i dette. At kvinner skal få sine rettigheter, få lov å leve i trygge hjem, få være fri og være naturlig, og være den Gud har skapt de til å være. Så jeg ønsker deg all Guds velsignelse i det arbeidet du står i. Måtte du lykkes på alle områder personlig, måtte du lykkes i det arbeidet som er større enn deg selv og din egen familie. Måtte du lykkes for de andre kvinnene og andre som deltar i arbeidet for at kvinner skal leve verdige liv. Igjen, gratulerer så masse med Ikkevoldsprisen 2021. Nå går vi mot en slutt for denne gangen. Takk for at dere har vært med å følge Ikkevoldsprisen 2021. Og spesielt takk til Safiya Abdihase. Du startet dette arbeidet i april 1993. Det vil si at du har stått dette arbeidet i snart 28 år. Det er like lenge som jeg er født. Og du har betydd så mye for så mange, enten direkte eller indirekte. Og det er fantastisk, og jeg vil takke deg for det. Og jeg vil sitere deg videre ved å si: arbeidet er ikke ferdig. Vi må fortsette å jobbe mot rasisme, mot vold i relasjoner og fortsette å bygge broer. Ikkevoldsprisen løfter frem mennesker som jobber på ikke-voldelige måter for å oppnå gode resultater rundt om i verden. Prisen ønsker å inspirere og arbeide mot vold. Og hvis du vet om noen som burde nomineres til neste års pris, så kan du gå inn på king@baptist.no og sende en nominasjon. Det må være godt begrunnet, og så vil nominasjonskomiteen gå gjennom den for neste år. Avslutningsvis så skal vi få et musikknummer fra Oslofjord Folkehøgskole som synger sangen fra skolekoret We Shall Overcome. Takk for at dere har vært med på Ikkevoldsprisen 2021. We shall